skal sende en hilsen til alle mine gode venner her i Stavanger. De stiller opp både i fest og alvor. Og takk for et koselig program. Hilsen kommer fra Anita. Vi sitter her i Olderfjord og koser oss. Nydelig vær. Sitter ute med fyr i utepeisen. Og snart er det ferie og kjøretur sørover. Vil hilse til alle kjente, og det skriver Undis, Camilla, Sølvi og Yngve. Masfjorden er stikkord for de neste hilsenene. Christian vil hilse til mine spanske, svenske, indiske og norske venner som i helga deltar på fiskefestivalet nettopp her, altså i Masfjorden. Så er det Natalie I som sender hilsen til min fine mann og mine barns kjære pappa, Alexander. Og jeg vil si at jeg elsker deg. Hilsener går til Natalie og Christian, dere er noen hyggelige naboer. Den andre ved navn Natalie vil også hilse til min elskede Christian, lille Dina og våre fantastiske naboer, Natalie og Alex, som sitter her med oss på Anvik. Og vi ønsker å høre My Father's Eyes, framført av Eric Clapton.